Når rulleskilandslaget samles, ligger 17 år gamle Sondre Fossli i front, mens Øystein Pettersen danner baktroppen. Du ble født kjønnsmoden, er det sant? 17-åringen fra Hokksund ble i vinter den yngste noensinne til å ta verdenscuppoeng. Han er vel det største talentet vi har i Norge. Selv har Pølsa lagt skuffelsen fra VM bak seg, for godt. Jeg er supermotivert. Jeg skal i hvert fall holde på til 2.14, og jeg har lyst til å holde på til 2.15 også. Ballene ned i kameraet. Så kan jeg trene litt sammen med Sondre, og så kan han dra meg litt opp, og så kan jeg dra han litt opp på det han er dårlig på også. Men det aller viktigste er vel å holde Sondre bak seg? Ja, men det går greit, tror jeg. Ja, vi får se det.